For to år siden gjorde to forskere ved Haukeland universitetssykehus et gjennombrudd som tyder på at ME kan være en immunsykdom. Nå er de klare med ny forskning som viser enda bedre effekt. Og de får også inntil 17 millioner for å gjøre en stor undersøking som skal gi endelig svar på sykdommen. Lege og ME-pasient Maria Hjerpe overrekker nesten 3 millioner innsamlede kroner til forskerne på Haukeland. To år etter at de publiserte oppsiktsvekkende forskning, som tyder på at ME er en immunsykdom, har de fått til sammen 17 av de 22 millionene de trenger, nok til å forske videre. Disse midlene er helt avgjørende for at vi kan gjennomføre en stor studie med 140 pasienter for å bekrefte eller avkrefte resultatene fra våre to foregående studier. For Olav Mella og Øystein Fluge har nettopp kommet i mål med en ny studie som bekrefter den første. De har også økt medisindosene og sett en mer langvarig effekt. En ny studie som vi akkurat er ferdig med å gjøre opp viser at vi kan få en betydelig forlenget bedring av pasientens symptomer hvis vi gir flere infusjoner. Men en mye større studie er fortsatt avgjørende før man eventuelt kan tilby behandling. Og det er enormt viktig for en pasientgruppe, der mange ikke bare har vært ekstremt syke, men dessuten har følt seg mistenkt og har blitt stemplet som psykisk syke. Hele pasientgruppen er veldig håpefulle i forhold til det som skjer på Haukeland sykehus. Dette er det nærmeste vi har sett i forhold til behandling og forstå sykdomsmekanismene. Nå håper en pasientgruppe som teller flere millioner på verdensbasis at de skal kunne bli like friske som de norske pilotpasientene. Men noen steder har man ikke villet vente på forskningen. Sherry Cordova på vei inn til legen sin i Silicon Valley. Det begynte for mange år siden da Sherry, som er forsker, deltok på en IT-konferanse i Madrid. Der fikk hun noe som lignet på influensa. Det tok about 10 years for the fever to go all the way back to my normal. På Dr. Andy Kogelniks klinikk i California får hun behandling for ME, med en type medisin som egentlig brukes til å behandle alvorlig kreftsykdom. I would argue that neuroimmune disease is a very serious disease, and if I had to pick, I'd probably rather have cancer. Det var legene Øystein Fluge og Olav Mella ved Haukeland sykehus som ved en tilfeldighet oppdaget at denne medisinen også virket mot kronisk utmattelsessyndrom. Det er klart noe som picking them up from a very low point in their functioning and bringing them out, many of them, not all of them to be sure, bringing them out to a much higher level of functioning. Dr. Kogelnik hørte om den norske behandlingsmetoden som påvirker immunsystemet, og nå har han gitt den til et 40-talls pasienter, deriblant flere norske som reiser til California for å bli behandlet. It felt like a switch had flipped in my head and I could think clearly again. I'm somebody who would rather try something, even if there's some risk, and the benefits certainly outweighed the risks for me, thinking that maybe I could get some of my life back.